går ikke det, men... Det gjør det faktisk ganske mye. Ja, det gjør det. Men hvordan den striking-prosessen gikk, da... Det kan være at de tok Battlefield og Gjortkist, da. Eller... Kanskje? Ja, jeg vet ikke. Jeg synes Battlefield er ganske grei for skikke i den matchupen, jeg. Ja, Battlefield er ganske grei for skikke, egentlig. Vi får se, så har jeg nok begynt med en grei... grei upper-upper. Lappet den prosenten, og vi får se. I hvert fall er det åpenbart at Sire nok beveger seg mye mer. Det... Dash-attack som er trekker. Dash-attack er smash, sånn skjer når man mister tekken. Åh... God prosent i disse sånne. Ja, sånn at Linner har en veldig god fordel i Newton. Grabbene kan være farlige. Ja. Så er det nok spot over til faktisk dash-attack follow-upen til Tarki. Misser... Åh... Åh, vant til grunnen. Nå får han noe niks. Jeg er ikke... Jeg vet ikke hva jeg synes om det er gettet på attacket, men... Ja, det var reaksjon. Ja. Åh, oi sant, hvordan bommet da? Det må være noe veldig mye space av greier. Sånn. Nei, det var litt av en... Oi shit! Oi shit, tror jeg. Ja, litt uheldig at jeg ikke det. Ja, sånn shit. Så jeg kunne fått en ganske fin edgeguard der. Det var en veldig stor mulighet som åpnet seg, men... Tanken var det, men ikke alt. Nei. Oh, fin regrab til upbears. Oi, det var en fin combo. Sarnax for upbears til backer. Åh, da var den... Vel, han fortsetter av en av merkelig grunn. Masse pressure nå, det er... Hvordan fortsetter denne komboen? Den begynte med opp smash til grab, så det... Åh, det er få. Det kom fair. Det kom F til til fair. Klassisk cheap. Ja, for... Åh, klassisk cheap. Nei, ikke nok prosent, det er rimelig. Det er jo stor blæsse. Fra grab. Opp smash kanskje tar den, siden den er så på 7%. Ja, der ja. Bare kastet den. Ja, så vidt. Yes. Det har ikke blitt veldig langt å gå, det var liksom at vi ble sånn i sånn 10 år før... Bare vurdert om vi var på tide å dø, eller... Bare ja, ok da. Skal over dit. Jeg tar den. Oi, sant, oi, sant. Oi. Får mye ut av de oppsmatchene sine, ser du da? Ja, veldig gode punishen. Oi, her skjedde den. Ja. Sarinax holder prøver å få safe på shield her, det er bra. Er disse grabbene Sarinax får som ofte bare vinner av neutral og... Ja, det gjør. Det er veldig lett å finne så kik med Throw War Fox. Ja. Oi, sant. Ok, det er veldig merkelig at det skjer akkurat nå. Oi, sant. Ok, inn i alt som er skjedd. Åh, så er det nok ikke gå forbi Sarinax sidebeene. Det var en mangle. Jeg har bare begynt å referere til hver gang Fox sidebeer på stage. Det er en Sarinax sidebeen, ikke sant? Ja, og komplekt siste gang det var... Nå var det PM-turnering her, at Sarinax bruker sidebeer til til den. Ja, han tilter noen bruker sidebeer. Ja, men det ser ut som han har god kontroll på denne matchen i hvert fall. Ja. Tar ikke folk til så mye. Han sliter med å komme seg inn før han blir kommet til. Så der da, en ekte Sarinox sidebeer på gang. Den funker da, men... Det er jo litt mix-ups. Oi, sant, oi, sant, oi, sant! En liten edge-shock der, og så forsvant stokken til sidebeer. Tar ikke tre stokk til... Tar ikke hadde vel ikke en særlig god gameplan akkurat der, for hva vi skulle gjøre. Så... Jeg ble vel tatt litt tilbake av at Sarinax gikk for ledge med Uppy. Og det er ikke det veldig ofte. Nei. Ok, de går til Battlefield. Det er litt trangere bane, litt lettere for kikker for å vinne seg for å drepe på Lopez. Åh, jeg så for meg at hun skulle gjøre en drop-down backer der, men... Ja. Vi får se. Og Sarinax har begynt å... Vi har fått en god start, men så kommer Sarinax med punishing, men Sarinax ikke får det tilbake igjen. Kom igjen da, edgeguard den der. Skulle down smash da. Opp smash til upper. Bare opp smashes. Prøver på flere uppers, men treffer ikke. Get up attack from ledge, blir ikke punishet. Hva skjer nå? Skjer. Oi, sant! Nei, det er komplett. Så da trader. Ikke en bra trader for Taiki, men den kommer seg tilbake. Sarinax har ikke hatt helt plass i der edgeguardene mot Sheik. Det var litt heldig hver gang jeg har fått en edgeguard. Og edgeguard og Sheik er... Hvis du først skal akkurat det der, var Sarinax i en litt dårlig posisjon siden han tradet. Ja. Og Taiki var så nær i kanten, men... Og edgeguard og Sheik er egentlig ganske lett når man først liksom... Ja, hvis du først er i posisjon til å gjøre det, så... Stokk litt til Taiki, faktisk. Ja, ledelse til første gang etter 73. Der ja, trade med en up air. Det går rett, rett ut. En gangster laser kommer til å stå og venter. Så! Skal vi se. Ok, fin grab. Ja. God hopp. Ok, fin opp til. Ok, de trader. Ja. Skal vi se.
Ok, jeg tar ikke på å gå på plattformen der et øyeblikk, men med en gang vi gikk ned, så var Sarenax der klar. Oi! Fikk puffe. Fikk puffe, ja. Ja, up smash. Nesten den stokken går også. Og back here, den burde få stokken. Jeg skal komme seg tilbake der, så kjører vi noe. Grabble ledge. Lett edge guard. Lett edge guard, ja. Ja, nei, det... Tilbake i ledelsen, men nå begynner tiden å gå ut for tøyke. Ja. Må få til noen av dem som skal ta den setta. Jeg har vel likt å se Tarkir skjerpe seg litt mer på Edgeguard. Ja, det er veldig greit for å kikke på Gimp, Fox og Falco og sånt. Ja, og ha ganske... Liten backdoor, så bare får du rett. Det burde gå fint. Backgearen til Sheik er jo så enorm. Ja. Og forwarderen også. Og neutral air oppi. Ja, Danny, og alle air rollsen til Sheik er egentlig... Veldig god. Ja. Og up smash, den tar for det stokken. Wow! Det var tidligere enn jeg trodde. Ja, faktisk. Det så ut som... Kanskje med litt bedre DI hadde Tarkir overledende. Ja. Vi prøver på down smashen, bommer så vidt. Misspacer. Akkurat. Men så har vi en ganske lignende situasjon som i game 1. Sarenax har en 2-stock ledelse. Ja. Og dominerer center stage og bare holder Tarkir unna. Jeg synes Tarkir burde prøve å liksom tvinge Sarenax til å komme til hun litt mer. Ja. Men det er litt vanskelig noe som ligger frem bak. Det er vanskelig å spille Sheik veldig på en sånn offensiv måte. Ja. Sånn. Ja. Det var det. Edgeguard. Dobbelt 3 stokk til Sarenax.